hva de gjør der. Jeg trenger en orang, en der. Hey, jeg kommer til å selge. Jeg bare panser. Han har kjøpt. Han har kjøpt. Han trenger en orang. Han har kjøpt. Han har kjøpt. Han må følge. Hei! Jeg tenkte at det var en tur. Jeg tror det er en tur. Jeg tror det er en tur.